Asper har gløttene knasset han så jævla. No need. Litt jant her. Nei. Han har 444, ja. Nummer 18, ok. Ganske... Skal man i team? You will die! Dere kan vel ikke lese hva jeg skriver? Ja. Åh, fett da. Se om jeg skal kaste kjøttbein i trynet av oss. That good day, you just got pwned by... ...grave.